Vi skal som sagt fortsatt snakke om kroner, men nå altså om politikk og politisk risiko, for flere investorer har lagt skylda på den ekstremt svake krona på regjeringen og deres skattepolitikk. Særlig økt formuesbeskatning og lakseskatt. Og det mener du også, Jon Gunnar Pedersen, sentralstyremedlem i Høyre, tidligere statssekretær i Finansdepartementet og til daglig partner i meglerhuset Arctic Securities. Velkommen. Takk for det. Hva er det du hører nå som bekymrer deg og Høyre? Ja, det vi fikk illustrert fra Norges Bank her, det er jo at norske krona, det er ikke en mye handlet valuta. Det er en valuta for spesielt interesserte. Og det er en valuta som styres også av tilbud og etterspørsel der ute. Og utenlandske investorer har redusert direkteinvesteringer i Norge i et tiår omtrent, i likhet med en del andre råvareutsatte økonomier. I det siste så er det endringer i kronekursen som vi ikke greier å forklare helt med de klassiske virkemidlene. Og vi hører jo fra investorer, det er bare den bekymringen som vi videreformidler, at de har i utgangspunktet hele Europa å velge mellom. Og vi har jo for eksempel, ikke så veldig lenge siden, hadde vi henvendelse fra et stort investeringsmiljø i Schweiz, som stilte to spørsmål til oss, som var tatt opp i investeringskomiteen. Det ene var, hva pokker gjør alle disse nordmennene her? Schweiz er jo et lite land. Gjelsvik, du vet jo det, du har jo Ønse Grimstad, du vet jo det, du har bodd der selv. Det er jo 8-9 millioner innbyggere, mindre enn Sverige. Det har vakt oppsikt der. Det andre det er at de sier at vel, når nordmennene behandler sine egne kapitalister slik at de flytter hit, hva kan vi som er utenlandske kapitalister vente oss fremover? For det vi snakker om, det er jo ikke investering i den økonomien vi har hatt, det er jo investering i den økonomien som skal komme. Og det er ikke høyden på skattenivå de reagerer på, men det er uforutsigbarheten. De skal sette store penger inn i ting, de skal stå der lenge, og de må vite at rammevilkårene er stabile. Men det du forteller her, dette har begge Arbeiderpartiets nestledere, Tonje Brenna og Jan Christian Vestre, de har ryktet ut, og så har de vist til faktisk at investeringene i norsk, både fastlandsøkonomien og sysselsetting går opp, du har etableringer i bedrifter i Norge, vi har veldig lav ledighet, det går så det dundrer. Står ikke det en ganske stor kontrast til det bildet du tegner nå av et Norge som ingen vil investere i? Jeg sier ikke at ingen vil investere i det, og det er klart investeringene går opp med den oljeskattepakken vi hadde. Det er klart sysselsettingen går opp når vi kommer ut av en pandemi. Det er masse gode signaler i den norske økonomi. Men hvordan klarte du å få dette tilbake til at den norske valutaen faller så kraftig? Ja, den diskusjonen med Brenna og Veste, det er litt som å være i en høy bygning der heisen ikke går opp til øverste etasje. Det vi prøver å fortelle, det er jo bare at signalene fra utlendingene er at de føler det er en større usikkerhet knyttet til det å investere i Norge på lang sikt. Og det er det eneste vi videreformidler. De føler at det er kommet en politisk risiko som ikke var der før. Men disse følelsene, Pedersen, kan du fortelle akkurat hvordan materialiserer de seg i en lavere kronekurs? Hvordan kan du peke på at dette har gjort at her selges det så mye kroner at kronekursen faller? Nei, jeg vet ikke alle forholdene som påvirker valutaen. Du føler det? Akkurat som de føler? Jeg hører jo det at utlendingene ikke vil investere like mye. Og vi ser jo at en ting er at direkteinvesteringene har gått ned i 10 år. En annen ting er at de også har begynt å selge norske verdipapirer, norske aksjeinvesteringer. Og det har de gjort de 3 siste kvartalene på rad. Og det er en veldig ny utvikling. Så de er avventende. Vi henter penger til for eksempel vindkraftprosjekter. I forrige uke så hentet vi penger til et vindkraftprosjekt i Finland, fordi det oppleves som mer stabilt og mer forutsigbart. Statssekretær i Finansdepartementet, Erlend Grimstad fra Senterpartiet, velkommen. Takk. Hva føler du om følelsene til Jon Gunnar Pedersen og Høyre her? Ja, jeg synes når vi skal treffe beslutninger som land, så er det viktig at vi prøver å ha et best mulig faglig solid grunnlag, og det Norges Bank forteller oss er jo at hovedårsakene til denne utviklingen i valutakursen er rentedifferansen. Norge har gått fra å være et høyrenteland til å bli et lavrenteland sett i forhold til de andre landene vi har rundt oss.
Vi har sett fall i energiprisene, olje- og gassprisene. Gassprisene har sunket veldig mye den siste måneden. Og for det tredje så er det uro i finansmarkedene. Det er disse tre grunnene til den svake kronen som de fremste fagekspertene i Norge fremholder. Så det er ikke noe faglig grunnlag for disse følelsene til Pedersen. Og dette får vi da, det ville også vært veldig rart hvis det var slik at vi hadde at alle investorene var veldig redde for å investere i Norge på samme tid som vi altså aldri noensinne har hatt høyere investeringer i fastlandsbedriftene i Norge. 450 milliarder kroner bare i fjor. Vi hadde skapt 102 000 nye arbeidsplasser i privat sektor i fjor, og 15 000 i første kvartal i år. Og da skulle man kanskje tro at krona var fryktelig sterk, men det er den jo faktisk ikke. Den har blitt veldig svak. Ja, og da, så har man et faktisk faktum her at man har økt skattene, og så har ganske mange investorer valgt å flytte til Schweiz, og det har en signaleffekt tydeligvis blitt lagt merke til. Hvordan kan du være så sikker på at det ikke har en effekt på krona? De fremste fagekspertene forteller oss om tre grunner til en svake krona. Ingen av de er dette som Pedersen teoretiserer. I tillegg til det så er det trygt og stabilt å investere i Norge. Selskapsskatten ligger fast på 22%, har gjort det lenge. Det er konkurransedyktig internasjonalt. Ikke alle andre land har det sånn. Storbritannia har nå økt selskapsskatten til 25%. Biden foreslår å øke den til 28% hos oss. I Norge er det godt og forutsigbart å investere, og i praksis viser investorene det, både norske og utenlandske, ved at vi har historisk høye investeringer i bedrifter, sysselsetting og arbeidsplasser i Norge. Pedersen, altså, vi har snakket med to London-baserte valutaanalytikere også, NRK, som begge peker på de fundamentale forholdene og tror at krona skal opp igjen. De snakker ikke om de tingene du snakker om. Jeg tror jo og håper jo også at krona skal opp igjen etter hvert som prisstigningen går ned og etter hvert som rentedifferansen mot utlandet endrer seg. Men det jeg påpeker, det er bare at det har kommet en ny usikkerhetsfaktor inn i økonomien som vi må bruke tid på å forklare. En utenlandsk investor som skal investere i et land bruker kanskje en dag på å forstå hvordan det politiske systemet henger sammen. Og i et lite land og i et stort land så er kompleksiteten omtrent den samme. Men forstår du det politiske systemet i Tyskland, så er det 8 ganger mer investerbart enn i Norge. Så i Norge er vi avhengig av mer stabilitet, mer forutsigbarhet, antagelig lavere skattetrykk samlet sett enn de landene vi konkurrerer med. Og når Grimstads sjef sier i Stortinget at et resultat av lakseskattene er at, da jeg siterer, det blir litt mindre penger til Kypros, litt mer til Midsund og litt mindre til Mitsubishi. Hvordan skal du som utlending oppfatte det som signal om fremtiden? Det får vi spørre utlendingene om. Takk til Jon Gunnar Pedersen. Takk til Erlend Grimstad. Jeg heter Trond Lydersen. Dette var Politisk kvarter.